Hallo, velkommen til dagens stream. Jeg skal spille Among the Sleep. Det blir sikkert koselig, tror dere ikke det? Jeg skal ut og legge ut bilder på Instagram. Så klart å legge ut bilder på feil bruker. så jeg må skynde meg å slette styr og stell. Skal jeg se veldig, veldig skeptisk ut på bildet? Kom fra det. Ser det skeptisk nok ut? Ja, vi sier så. Skrekkstream. Nå, utropstegn. Som... Skal vi se. Det å skrive på en ny mobil er ikke så lett. sånn. Da tror jeg til og med har vært på rett bruker. Jeg ser det en god del folk her nå. Kan vi se Magge her, Tedro her, Tobias her, Paxery her, og Militanten, og Cool. Litt lavt volum. Lyden henger etter bildet. Altså, har volumet ganske høyt, så det skal gå greit. Og jeg har mikrofonen nært nok. Så jeg skjønner ikke helt hvorfor den er lav i så fall. Det er rett mikrofon den bruker. Sikker på at det er ikke dere som har skrudd lyden. Jeg vet ikke, jeg kan jo liksom skru opp enda mer, men nå er den liksom på rødt. Så jeg vet ikke, hvordan er lyden nå da? Jeg prøvde å laste inn på nytt igjen. Sammenlignet med YouTube og så videre, så er volumet litt lavt. Jeg prøver å refresh, kanskje? Det er noen som skrev at det hjalp i alle fall. Hvis ikke det var at lyden var usynkronisert. Det var det hjalp på. Jeg vet ikke. Jeg kan i alle fall ikke skru opp lyden noe mye mer nå. Så... Den er helt der den kan være, tenkte jeg å si. Vi får se. Så ja, jeg kom hjem for sånn en halvtime siden, kastet jeg med noe mat. Har ennå mat liggende. Jeg har liksom sånn her, en jubel salami bare liggende her, men den klarer vel å ligge ute et par timer. Ikke sikkert det blir å spille et par timer heller. Spørs hvor skummelt det spillet her er. Jeg bare tok et random skrekkspill som jeg hadde liggende, som jeg så at okay, det tar kort tid å laste ned. Sånn at jeg ble ferdig å laste ned til jeg skulle stream. så det ble Among the Sleep. Kanskje blir jeg å angre meg, jeg vet ikke. Valget var mellom det og så Amnesia, men jeg tenkte liksom Amnesia, det tror jeg er et litt større spill. Så det har sikkert tatt lengre tid å laste ned, så ja. Ja, jeg hadde en produktiv dag i dag. Rødda hus. Jeg har et knekkebrød liggende, så jeg spiste 2 av 3 knekkebrød. Det siste knekkebrødet blir vel kveldsmat, tipper jeg. Jeg har også majones liggende. Veldig proft, jeg vet. Jeg har også boblevatten i bokhylla. Synes den. Så veldig. Det skal stå et glas der. Her sånn. Det er et sånn ninja-glas. det syntes ikke så veldig. Så ja. Ja, nei. Jeg har rødda hele huset. Mer eller mindre støvsugd. Styrt på. Ordnet plakater. Øret på middag. Hva mer har jeg gjort? Gjort litt småperk på datamaskinen her også. Så ja. Jeg har en pakke et knekkebrød og en pakke salami fordi at jeg måtte skynde meg å spise, og da var det veldig enkelt å bare ta med maten hit, sånn at jeg kunne samtidig som jeg satt og knasket på knekkebrødet,
så kunne jeg sette opp streamen og laste ned spillet og sånne der type ting. Og så det bare det at jeg har ikke hatt tid til å gå til kjøleskapet med maten. Så da blir det liggende her til etter streamen. Det går nok bra. Salami og majonese sånn som står så lenge ute egentlig. Så jeg ikke bekymret for å se det sånn. Ja, jeg har ikke hørt noe mer fra en kol angående lyd, så jeg går ut ifra at den ok. Så får vi se hvordan det blir med spillet da. Så jeg prøver å trykke på rett greia. Sånn. Det er en veldig søt liten bamse på det bildet her. Lasse, hei. Jeg har nettopp begynt. Så det går bra. Velkommen. Å, herlighet. Skal prøve å ha i begge. Putt knekkebrød i skoen. Jeg lurer på om det er veldig høyt lyd i spillet. Er lyden på spillet ok i forhold til meg? Tusen takk, Backstreet, for 100 bits forresten. Det var veldig, veldig snilt av deg. Lyden er ok. Das is gut. Ok, jeg liker ikke helt de tegningene som ligger her. Virker litt høyere enn deg, ok. Mastervolum. Ned på 50. Blir det greit? Det er liksom litt greit å få høre fra dere, så jeg slipper å høre på datamaskinen og høre om det er greit eller ikke. Veldig proft, jeg vet. 75. Ok. Jeg tror jeg skrur ned musikklyden litt da. Bare sånn i tilfelle copyright og sånn der. Video. Jeg vet ikke helt om jeg liker det svarte er det det jeg har på dataen? Nei, det er mer. Tror det er det jeg har? Oh my god. Sånn. Jeg må se om det ser greit ut til dere. Ja da, det går bra. Så det her blir koselig. Climb, stand up, kontroll for å kryp, shift for å spring. Ok. Oh ja, ok, det her en intro. Er det meningen at jeg... Oh ja, ok, greit. Vi så i et glass. Vi får kake. Så bra. Oh, kan vi gjøre ting? Oi da. Ups. Oh, look at you. You're so adorable in your tiny footed pajamas. Takk. Oh my god. Happy birthday, sweetie. Wow, 2 years today. Ja, får jeg jo kake? I think I know a little someone who's ready for some cake. Det er meg, sant? Chugga-chugga-choo-choo. Here it comes, through the tunnel, choo-choo. Munnen henne er så creepy.
Kan jeg fikse lyden i... What I found. I wonder what it is. Why don't we go upstairs and find out? Jeg tror det et hode. Oh my. How much cake did you have? Du tok med gaven min, sant? Mamma, ting blir mørkt. Among the sleep. Oh no. Kanskje? Okay, sweetie. Be a dear and play for a bit. Mommy will be right back. Hvorfor åpner du ikke oppgaven? Jeg så jo hva det var. Ok. Kan jeg gjøre ting? F. Ok. Kommer vi oss forbi her? Der. Haha! Vi ser. Skal vi... Ok, det var det mest creepy jeg har. Ok, sånn. Space for å klatre. Kan jeg klatre på den her? Nei, ok. Kan jeg klatre opp hit? Ui! Skal vi hoppe ut vinduet? Ok, vi ramlet, tydeligvis. Vi går igjen. Hey, you found me. My name is Teddy. Nice to meet you. Hey, what's your name? Not much of a talker yet, eh? Vi to år, så vi bør jo liksom begynne å prate. Men det er noe sånn. Ok, jeg skal leke med deg. Koselig, søte, lille bamse. Hvordan rosa elefant? Den! Kom her. Turn around and cover your eyes. Kan jeg gå ut nå? There. You can look now. Oh, okay. Vel, du kom herifra. Warmer. Getting warmer. Left. Jeg tipper deg i skapet. Nei. Super warm. Oh my god, jeg fant den. You found it. Her, vær så god.
Gjem den igjen. Jeg har lyst til å leke mer. Wow. Is that a music box? Does it work? Stakkars elefant. Jeg liker at han bare dytter på ting. That's a nice melody. Mm-hmm. Han er veldig... Du krabber raskere enn det går. Ok. Vel, det er jo ganske logisk, da. What's this? En bok. 5 thirsty animals upon a dry, dry hill. We could use a drink, they sang and started to drill. Unless we reach water with our newly dug well, I think we'll have to bid each other fare thee well. Oh. Jeg prøver å bygge en mur. Ah, den her. Oh. Hva du fant nå? Du fant et tøy. How do you start it? Jeg tipper at det den oransje knappen her. Round and round and round. Hey, pick me up and carry me on your back. I want to show you something. Han har tenkt å kvele oss. We need some place very dark. Okay. How about your closet? Ja, jeg allerede på vei dit. It has to be darker. Shh, på deg. Shut the doors completely. Jeg prøver. It has to be darker. Jeg får det ikke til. Kanskje for at jeg trykker på feil knapp. Muligens. Her er sikkert en god idé. This will do nicely. I hope there are no monsters in here. Vel, du her. Og det er noen som... Ok, det lyser. Greit. Hysj på deg. Jeg hørte ingenting. Hello, Mr. Bear. Nice to meet you. How are you today? You've got to stop hiding from Mommy. Du er skummel, ok? I hope you had a good birthday, hon. Mommy would be very sad if you didn't. And now it's time for bed. Oh, no. If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day. Every little boy and girl are sleeping now, all over the world. And they're waiting just for you. We shouldn't keep them. No, no. Good night, hon. Sweet dreams. Mora er det mest creepy jeg har sett i spillet her. Tror jeg. Bamsen er også ganske creepy, men... Oh no.
Bamse. Jeg er litt redd. Oh no. Det er kanskje på tide å våkne opp, jeg vet ikke helt. Ok. God morgen. Jeg har en bil. Hvorfor er det fullt eske der? Ok, sånn var det vi reiste oss opp. Når vi kravler, så kan vi ikke springe, greit. Q. Q og E fungerte ikke. Ok, la oss prøve her. Jeg får ikke te. Q og E funker ikke. Kanskje det bare funker når du går? Ah, ok. Men jeg føler meg ikke like trygg når jeg går. Vi er for lav. Er vi også for tregg? Det kan være. Åh, oh, dear god. Hallo? Det her høres ikke helt bra ut. Åh, oh, herlighet. Jeg må se inn i skapet litt. Nei, hvor... Ok, greit. Det har vært stille nå. Ok, jeg hører creepy lyder. Åh, oh, Gud! Lyden. Hva slags varsel fikk jeg? Jeg var alt for opptatt med å være redd. Something's not right.
Kom og gjem deg inn I skapet med meg. Vi trenger ikke hun. Hun creepy uansett. Kom, Bjørn. Bli med meg. Det godt. Vi går inn hit litt igjen. Fikk en ny følger. Ylvilde. Ylvilde. Skal vi se, står det ikke under her? Ylvilde, ja. Tusen takk for at du følger meg. Beklager at jeg litt treg med å si takk, men jeg redd, og da... da blir det sånn. Jeg vet hvor jeg bør fære ham, det bare at jeg har ikke lyst til å fære dit. Vel, barneporten heldigvis åpen. Jeg tror ikke vi kan gjemme oss inni her. It's her. Hey, hello? Kan man den snakke til? Leiken? Okej, det här går bra. Oh, det var något där. Jag är under bordet, jag är trygg. Vad det var för något där egentligen? Jag tycker det var någon skugga. Jag såg det på streamen. Her en åpen dør. No, det god. Jeg fant en nye tegning. Jeg har også gjemt meg igjen. Oh my god. Bo her inne. Jeg må skru ned lyden bitte litt til meg selv. For det var litt veldig høyt. Ok. Vi kan ikke bare være pysatt. Oh no. Ok. På tide å stå oppreist. Come on, baby. Det var mye bedre å bare gjemt seg. Ah, hallo! Åja, ok, greit. Det var ingen der. Tror jeg ikke. Jeg hører creepy lyder. Hva er den for jeg ikke lov til å ta med meg? Greit! Hallo!
liker det tegninger der. Ok, det er lampe som beveger seg veldig rart her inne. La oss gå under det store bordet her. Ok, jeg hører masse creepy lyder. Fem. Ok, det går bra. Det er bare å manne seg opp. Er det en safe? En sko. Takk for de koselige plingeplong-lydene. Oh no. Hun så ikke glad ut. Vi setter kanskje fast her. Prøv å se hva som er der, men... må vi klatre opp? Hallo, kan du ikke bare slippe meg inn? Hva jeg kan bruke for å klatre på, da? Det her er jo helt trygt. Får du så gå dit bort? Der, ok, takk. Det er god. Ok, jeg må sunne senga. Ok. Jeg vet hvor vi skal hen. Det er bare at jeg vil ikke. Jeg liker at mora mi har kjempemasse svarte kåpe, da. Det hjelper veldig. Så jeg tror jeg må klatre her, da. Der. Kanskje hvis jeg bare står oppreist. Hvorfor ser ting veldig, veldig rart ut? Når man ser det døra her. En annen ting jeg lurer litt på. Hva er denne teksten her for noe? For det er i alle fall ikke norsk. Ok. Kan vi klatre opp i senga? Nei. Ok. Vi er trygge under senga, sant? Bamse. Tenk kos. Vel, den døra der er nå oppe. Jeg kan ikke lese. Vel, det er jo logisk. Hva i alle dager? Jeg trodde jeg hadde skrudd av wifi'en på mobilen. Jeg bruker å gjøre det. Det var uproft av meg. Sånn. Ok. Masse svart gugg.
Så gøy. En skap jeg kan gjøre meg i. Kan jeg gå og se inn i kjøleskapet? Hallo? Ok, vi har det opp, for det skaper litt lys. Jeg vet, jeg må inn dit. Ok. Dumme äpple. Spring under bordet! Jeg hater det spillet her. Herlighet. Ok, det var koselig. Nå møter jeg. Nei. Nei. Jeg nekter. Jeg må. Jeg får ikke lov til å komme videre. Hallo? Så koselig. Det står noen helt der nede. Har jeg sett noen der nede? Look at mommy's necklace. Can you see our reflection? It's you and me. It used to belong to your grandma. I guess she can't hear us. And she seems so distant. Maybe it's more like a memory of her? Jeg vet ikke. Vel, det her er jo... Just tab. Ok. Så vi har et smykke. Hallo, pizza gutt! Og jo, Tedro. Det kan stå åpent. Ok, jeg har nå et smykke. Framfor meg. Oh! Dette kommer jo til å gå bra, sant? Dette er sånne ting vi bruker å la ungene på barnehagen gjøre. Absolutt. Er du alright? Ja, kompis. Enn du? Ikke rammer ned nå, da. Wow. Hva er dette stedet? Det er dyr skyld, ikke sant? Ok, jeg tror vi plukker den opp i alle fall. Selv om jeg ikke helt stoler på den. La oss kryp. Det føles litt tryggere. Oh. Playhouse? What's that doing here? Det var veldig søtt, da. Den kan jo bare være her. Is it locked? I might be able to open it from the inside if you help me up. Vær forsiktig, da. Jeg kan ikke se gjennom vinduet. Look at this place. Oh my god, kan vi bo her? Listen. There it is again. It sounds like it's coming from behind this door. Oh my, yeah, that puzzle. There must be a way to open it. Hva er det? It seems like these are connected somehow. Okay. Åh, ikke rammer ned de. Bamse. Maybe it requires some sort of key. Bokstaver, så er det ikke det? Is there anything we can use? Eller nei, vi har den.
Altså, toåringer snakker ikke sånn, men ok. Okay. Why didn't it open? Maybe we have to press both at the same time. Yep. That's it. Oh shit. Now, stall a little longer under that. Seems like the memory you shared unlocked the door. Maybe if we can find more memories like this, it might bring us to her. It looks like we need three more. Ok, kan vi gå gjennom her? Nei? Vent, Bamse. Kom med meg. Åh, jeg klapper hardt på hodet. Så bra pizza, gutta, at du fikk klappe gras første gang. Åh, vi kunne gå gjennom her. Her er en spod da. Skal vi bruke den? Greve opp blant annet. Det er ugle. Og det minner meg om dere kaninspillet jeg har spilt. Oi! Oi! Where are we? Vi er i hule. Skal vi pleng litt? Jeg husker jeg hadde en sånn når jeg var lite. Det var lys i den planten her. Oh my god. Dette var jo koselig da. Kan vi klatre opp her? Ja, det kan vi. Ah, ok. Jeg tror det var et dyr. Det var det ikke. Ja, ok. Greit. Ui! Jeg tror vi skal på denne skjea. Hvis vi får lov. Ja. Wow. Over der. It looks like another memory across that bridge. Oh. Oh, så koselig. La oss krype dit. Oh, en lønn! Hurra! Så vi må opp dit. Is there a way up this tower? Oh, ja da. Nå har vi to ugle. Trenger vi å putte ugle? Jeg er så smart! Ok, la oss kravle. Oh my god, her må det jo være ugle. Tror du ikke det? Hei, ugle! Det var ikke snilt! De stengte meg inn! Oh, dear god. Noen åpner opp døra for oss. Ser dere skoavtrykkene? Står han bak døra. Ok, men han kom herifra, så vi får bare gå dit.
Sikkert er helt trygt. Mm. Ja, her vi kom ifra. Her er masse creepy lyder. Tralalalalalalalala. Det er ugler inne her. Ok. Ui! Jeg liker at det er en bittelite kiste da. Som liksom sånn, ser ut som en sånn begravelseskiste. Come on, din ko! Om to ugler. Det skjer ting der bort på. Ok, la oss gjemme oss inn i her. Please! Jeg tror det var en tegning til ugler. Rissag! Så kommer noen som kaster vissager på dem. Den der har du også sluttet å gynge. Hva i alle dager er det der? Ja, den leker. Ok, greit. Ok, den er lost. Sånn. La oss ikke krype lenger. Jeg tror ikke det er så trygt. Jeg hater lysene som skrur seg på. Så jeg tror vi kanskje må opp her. Spørsmålstegn. Vi kan ikke flytte den. For det er liksom en sprekk der, men... Det er stor ugel! Åja! Det var for at jeg kravlet. La oss labbe i rundt litt. Koselig! Jeg vet ikke helt hva tegningene gjør, om det bare er en sånn her collectible-greie. Jeg tipper kanskje det. Jeg kan stenge igjen. Tror jeg i alle fall. Mer? Ok. La oss hoppe ned i skumle hølet da. Hallo, Myr. No! We're trapped. Det går bra. Jeg må reise meg opp for å hugge han. Det liker jeg ikke helt. Her er en uggel. Sikkert en jumpscare borte her, tror dere ikke det? Det var en veldig fin uggel da. Hvorfor dukket den her opp? For så vidt vi kan ikke gå den veien. Vi må vel gå videre her.
Okay. Har vi alle vi trenger nå? Kanskje? Mm. Vi måtte dit bort. Skal vi se. Jeg har holdt på Oreo. Jeg kan ikke spise Oreo, men den også. Æsj, vi trenger en til. Hvor den kan være hen? Inni der har vi vært. Her. Vi har vært der oppe. Der kom vi ut. Så bare undersøk litt. Jeg tror ikke det var noe mer i det hula. Utforsker jeg hele, tror jeg ikke, men... Vi gikk inn her. Kan vi gå her i stedet? Dette var en koselig plass. Ja. Ok. Jeg tror ikke vi skal være akkurat her. Her har vi vært. Hva? Hva var den lyden? Det hørtes ut som om bamsen sa sånn her, eller noe sånn. Jeg tror det bare var bakgrunnsmusikken. Det jeg lurer på, kan vi gå opp her? Nope. Kan vi... hit opp. Det kan vi. Men var jo egentlig ikke noe å gjøre her oppe. Jeg tenkte kanskje det kunne være noe her oppe, men skal vi se. La oss hoppe ned hit igjen. For jeg tror ikke det er noe vits å prøve å hoppe greinene, liksom. Nei, vi kan ikke hoppe så langt heller. For hvis vi sklir ned, det er jo ikke noe som blir å skje da. Kan vi hoppe på den? Nei. Jeg vet ikke helt, for her har vi jo vært tidligere. Det er ikke noe mer borte her. Jeg er litt usikker hvor jeg skal gå han, egentlig. Vi kan prøve å gå ned i det hølet der igjen. Kanskje det er en ugle der vi ikke har sett? Eller... Nei, nå er den stengt. Vi kan gå over den, det hjelper ikke. Har den at vi setter oss litt fast her, sånn. Nå, bomse. Vet ikke. Vi kom oss liksom opp dit, men jeg tror ikke det er noe vits i. Vi kan jo prøve å skli ned da. Det er en av de tingene vi vet at vi ikke har gjort i alle fall.
Men jeg tror ikke det har noe å si. Oi! Inni skuret har vi vært. Jeg tror ikke det er noe bak det skuret her. Jeg tror det er bare grått og creepy. Yep. Det er jo ikke flere ugler her, liksom. Jeg tror ikke heller at det er flere liksom her borte. Nei. Hysj på det skumle lyda. Er det noe under her? Nope. For der kommer vi fra. Jeg skjønner ikke hvor den siste er. Vi har ikke noen mer minner heller. Kan vi springe? Nei. Var det jeg som ordnet det sniffelydene? Ok, jeg kunne ikke hoppe dit. For da må du jo være inne her en plass. For det er en påle her. Oi, jeg tror jeg ramlet. Men jeg tror ikke det kan gjøre noe særlig. Vi kommer oss jo ikke dit, liksom. Hva vil dere si? Ikke helt det. For her har vi jo vært før. For det ser jo ikke ut som at det er noe på den leketingen. Her oppe har vi vært. Den. Vent, det er ugle der! Jeg fant den. Ja, jeg fant også en tegning. Et hus som brenner. Så koselig. Hei. Oh, they're gods. Jeg så bare noen fotspor, så jeg... Jeg føler meg kjempetrygg. Ikke egentlig. Men jeg ser ikke noen skumle ting. Så det er greit. Gjennom her. Ok, jeg hører skumle lyd her igjen.
tegning. Jeg vet ikke helt hvordan vi skal tolke tegninga. Det er sklie der. Og så er det noen som er leise inne i noe som ser ut som et hus. Og så er det der et monster av noe slag. Jeg vet ærlig talt ikke. Det er ikke bestandig så enkelt å... Jeg er så trygg at... Å ja da. Det går så bra at... Vi kan jo gå den her veien. Det var den der da. Det glemte jeg kanskje av. Oppi alt. Oh yes. Her mine. Skal vi springe over? Jeg tørs ikke. Tenk om vi sklir eller noe, liksom. Do you want to hear the melody again? All right, one more time. Then it's time for bed. Takk, takk. Regnbuebru. Regnbuebru. Ok. Å, det her er så fint ut. Det kommer til å skje noe på enden her, gjør det ikke det? Oh, finally. We must be getting closer. Her skal være skummelt fra et barns øyne. Og da skal jeg prøve å vise fra deres ståsted. Hurra! Jeg liker den plassen her da, den er koselig. Vi må finne en måte til sikkerhet. Finne en måte ut av denne mess. She must be so worried about you. Neida. But don't be afraid. Hun bryr seg sikkert ikke. We'll work this all out together. Ha det bra. Å nei. Er det siste minnet bamsen? Jeg bare begynte å tenke på det. Jeg har ikke lyst til å offre bamsen. Kom igjen, vi har ikke tid til å løse. Kom da. Njå. Hurra! Uff. Ja, jeg er enig. Kan vi gjemme oss under den her? Ja, det kan vi. Jeg prøver å være så stille som mulig. Oh my god. Det er bortpå. Hva
kan vi klatre over den. Det er fullt av ansikt. Ok, jeg tror ikke vi kan klatre over den. Men hvis vi klatrer på den stolen der. Eventuelt hvis vi bare tar tak i... Ok, den kan ikke flyttes på. Kan den her flyttes på? Nei. Ok. Ei, vent. Å, nei. Åh! Vi mangler tre puslespillbrikker. Vi kan ikke bare klatre over det heller. Greit, puslespillbrikker. Vi kan ikke liksom komme oss over her, nei. Vi kan ikke krype, kan vi krype under her? Jeg tror ikke det, nei. Der tror jeg det er en puslespillbrikke. Skal vi se. Ok, så den må være der. Oh my god. Ok. Oh, koselig. Bruk du caps lock? Er det noe puslespillbrikke her oppe? Så liksom ikke noe, men... Man vet liksom aldri helt. Vent, der er det... Det kan ikke ligge noe oppå det stein. Kan ikke ta hopp der. Var ikke noe puslespill her. Jeg likte ikke den tegningen der. Så jeg skulle jo tro at det var noe her bortpå, ettersom det låste seg opp nå. Men ikke noe puslespill her borti. Oppå her var vi i stad. Det ser ut som hun mester meg i vannet, da. Ok, greit. Greit. Det ble et litt større pøssel enn det jeg trodde. Puslespillbrikke. Oh, der ga det. La oss ikke drukne den. Ok, greit, koselig. Det går bra til, jeg tror. Jeg hater vann. Jeg hater vann.
Ja. Okej. Kan vi hoppa upp här? Okej. Klarar vi den här sisten? Där ja. Det treet der ser litt ut som en person. Så det jo koselig. Ja, det gods. Ok, så jeg tror ikke vi kan den her veien. Må vi videre her? Eller må vi klatter? Botten er veldig hissig. Her er det også et merke. Masse papir. La oss prøve å ikke gå inn dit, eller ned dit. Oh no. Hvor skal vi ha den her? Rett frem, tror jeg. Sånn. Åh nei, jeg har hørt boble. Det var ikke meningen å dytte ned vinden din. Ok, jeg hørte en creepy lyd. Ok. Vi må bak her. Come on. Og hva er et hjørne? Ok. Galt hva det der skal fores til. Hvor visker han? Jeg vet ikke hvor lenge jeg egentlig kan stream da, for jeg må også forberede meg litt til i morgen. Aha! Jeg fant skuffe. Jeg skal være gymlærer igjen i morgen. Og nå har jeg kanskje fått hikke, så det er jo fint. Så ja, jeg skal være lærer hele dagen egentlig. Så det er greit å være litt forberedt. Jeg likte den der whoop-lyden. Det er her vi kom ifra, var det ikke? Ah.
Ok. Ganske sikker på at vi trygge her, men ja. Skal ta med deg ride, pisk og fløte. Jeg holdt det på å fære ned i vannet her, for at jeg så på chatten. Ok. Ok, jeg så ingenting der bak. Så jeg satser på at vi trygge. Så ja. This place feels. Let's not dwell here for too long. Wee. Jeg liker den plassen her. Den jo trivelig. Hei. Hun drakna ifra brønn, og så gikk hun mot vannet. Og jeg så noe over meg, men det var jo selvfølgelig bamsen. Oh! Hallo? Jeg vet ikke helt hva som skjedde der. Så det er jo koselig. Tenkte å si hva her vi var i stad, men jeg tror ikke det. Det går utifra at vi må hit. Er det bare et par sko? Ja. Betyr det at det er noen på senga? hei, hei Tedro. Jeg vet ikke hvorfor du skrev hei Helde, men jeg er her. Nei, det var et bord. Ikke i seng. Jo, det er i seng. Greit. Det er skap her. Jeg tror det var noen som banket på døra. Ok, greit. Må vi klatre opp igjen. Ok. Hei, hei. Jeg springer og gjemmer litt. Gud, det er den her også. Jeg vet ikke om jeg trygg heller ikke. Og jeg sa hei. Jeg vet ikke. Jeg sier masse rart. Blir det noe vader igjen? Nei. Ok, greit. Koselig. Ah, fan. Ja, det var vel han vi nettopp så der. Ok. Jeg tror vi skal gå den her veien. Jeg fant edderkoppspinn.
Där, vi kan klättra upp. Kanskje det var feil vei. Come on! You can do it, you can do it! Ok, det er egentlig enklere å bare gi slipp innimellom. Gjemme oss under den. Kan vi klatre opp? Og så bruker vi den. Å nei, masse vann. Jeg hater vann. Okay, jeg må sunne bordet. Jeg er ikke her. Jeg lover. Jeg skal gå mot der han var. God idé. Ja, basically det jeg har gjort hele spillet her. Gjør meg under bordet. Så det er jo koselig. Ikke peiling hvordan vei jeg skal egentlig nå. Jeg kan vel si at jeg har rotet meg litt bort. Tror... Er det her vi kommer fra? Vi gikk over en bru i sted. Nei, ok, nå... Jeg satt litt fast, sånn. Bort med seg! Bort med seg! Sånn. Er det et skap fullt med folk som brenner? Helt. Ja, de her kunne vi ikke ta, nei. Jeg syntes jeg så noe som hoppet ned, men... Det var sikkert bare i hodet mitt. Jeg tror det sto noen der fremme, og så kom det en lyd, og så ble jeg redd. Kan vi gå gjennom her? Nei. Hei til deg også.
Var det her vi for igjennom i stad? Tror du det? Skal vi prøve å gå denne koselige veien da? Bildet noen skau, tror jeg. Jeg vet ikke helt. Jeg kjenner også at jeg begynner å bli litt sånn kvalm. Sånn som jeg bruker å bli av og til når det er spill med en viss grafikk. Jeg har virkelig ikke peiling hvor jeg skal hen. Jeg bare går på måfå. Jeg husker ikke engang hvor jeg kom ifra. Åh, vi trenger en nøkkel til. Jeg er ikke her! Jeg så han gikk forbi. Oh my god, han er der ennå. Ikke her vi var i stad. Eller... Kanskje det er en nøkkel der? Kanskje jeg bare ikke så den? Altså, militanten er veldig lav da. Så jeg er ganske vant til å være såpass nært bakken. Men det er noe med at når du beveger deg, så er det litt sånn der... Ja. Det... Det liker jeg ikke. Det dunket igjen. Får vi oss opp? Jeg ser den. Jeg vet ikke hvorfor jeg begynte å krype igjen. Come on. Sånn. For jeg tror når vi har gjort det her, så tror jeg jeg avslutter, for å være helt ærlig. Vi gjør masse tømme. Så må vi prøve å finne fram dit igjen da. For jeg husker jeg gikk den her veien. Jeg tror det i alle fall. Å, herlighet. Og så gikk jeg gjennom den her. Eller var det den jeg gikk gjennom? Ok, det var en svart ting der. Men den var ikke så skummel. Tror jeg gikk den her veien? Ja. Come on, vi kan gjøre det. Sant det. Vi kan bruke det her. Oi! Oh no. Jeg hører... Creepy-lyda. Mm.
vi er tilbake hit. Det var ikke hit vi skulle. Sånn. Og hvis vi gikk bort. Jeg lå merket at damen når hun gikk mot vannet hadde sånn her ekkel hode. Sånn som de monstrene hadde. Så det er jo koselig. Veldig koselig. Det er en dame som sitter og plasker, og så er det en liten unge som har en bok og bare, mamma, kom og se. La oss krype. Masse ugle. Oh my god. Vel. Jeg trodde vi skulle få liksom minne noe. Skal vi bare prøve å gå rett frem? Se hva som skjer. Monster! Det ser ut som det. Jeg er ikke her! Slutt å tull! Sånn. Her er trygg, sant? Please. Det er tre monster. Det er en ent. Er det her ennå? Å gud, jeg hører det. Eller er det jeg som har den vaskelyden? Ok, jeg tror vi skal over her. Her er sikkert også et monster, ja. Vet ikke helt hvor det er han. Ok, jeg vet hvor det er han. Åh, gud. Ok, den er der borte. Kommer oss under her. Kom igjen. Kan du fudge bort, tenkte jeg å si. Er det troll? Det ligner jo litt, men... Huldra? Vel, hun liker jo vatten, så det er derfor de klasker så godt. Mm.
ikke gå her, greit. Kan jeg gå gjennom her da? Høres. Først er jeg også. Teite skapninger. Duste skapninger. Jeg har vondt her sånn. Jeg tror det er nok for i kveld. Ærlighet. Altså, jeg likte det da. Jeg tror jeg kanskje må fullføre det neste lørdag. Jeg vet ikke hvor lang tid det tar å fullføre det, men jeg føler at det kanskje ikke er sånn superlangt, egentlig. For det var den tingen hvor vi måtte putte på 4 minner, og vi holdt på å finne 3. Så jeg vil tro at det er ganske nært, egentlig. Jeg sleit veldig med å ikke bannes. Det er ikke lett, herlighet. Ja, men jeg tror jeg fortsetter med det her neste lørdag. For jeg likte det i alle fall. Men det var først den her banen egentlig at det begynte å bli liksom skummelt. For jeg tenker den plassen der jeg letet etter ugle. Jeg så noen fotspor, men jeg så liksom ikke noe sånn der veldig skumle skapninger. Det er først nå egentlig. Så ja, nei, jeg må gå og forberede meg til å være gymlærer og forskjellige ting. Så dere får takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste stream/video for dem som ser det her på YouTube. Ha det bra!